Igår så snakket jeg litt om helsa mi, og det er en ørliten bagatell i den store sammenhengen. Det ble jeg minnet på når jeg åpnet nettsiden til lokalavisen i Harstad. Den heter altså Harstad Tidene. Og der er det altså et leserinnlegg som dessverre og heldigvis står på trykk. Det har som overskrift barbariet i psykiatrien. Og som du kanskje har fått med deg, så er jeg litt opptatt av den jobben psykiatrien ikke gjør. Og både dessverre og heldigvis, som sagt, så er det noen pårørende som står frem. De gjør det anonymt, for det er dessverre sånn at nå setter noen i psykiatrien, i ledelsen og blant de ansatte, og klør seg i høyet. Hvem av våres innlagte er det som har pårørende som skriver det her i media? Og i verste fall så blir den, eller de, hvis de har flere mistanker, rammet. Jeg skal lese bitte litt ifra det leserinnlegget. Det er så utrolig viktig å få med seg. Om du har kreft, går du straks inn i et pakkeforløp og får behandling. Får du hjerteinfarkt, står det umiddelbart klar en gruppe av mennesker på sykehuset for å gi deg hjelp. Og dette har jeg nettopp erfart. Vi forstår det. Dette er sykdommer som kan føre til at død kan inntre fort. Når det gjelder psykisk syke mennesker, er historien så ganske annerledes. Så, bare for å ha det sagt, så står det at Harstad Tidende har forelagt leserinnlegget for UNN helseforetak. Og helseforetaket ønsker ikke å kommentere det. Så videre til leserinnlegget. Her må man forberede seg på en langvarig og til tider smertefull ventetid. En kanossagang uten sidestykke. Pårørende som er nære vitne til denne uendeligheten av smerte kan bare stå på sidelinja, hjelpeløs og handlingslammet, uten å kunne hjelpe. Og ja, psykisk sykdom fører også til smerter, både psykisk og fysiske smerter. Også her kan død skje fort. Hvorfor mener jeg så at psykiatrien er barbarisk? Ordet barbari defineres blant annet som råhet eller umenneskelighet. Vi kan holde oss til det siste. Ved DPS, altså Distriktspsykiatrisk senter i Harstad, går det syke mennesker og venter på hjelp i mange måneder før tilbudet kommer. Diagnosene kan allerede være satt, og nå venter de på det rette behandlingstilbudet. Det være seg medisiner eller annen form for behandling. Alvorlig syke mennesker som ikke klarer en normal hverdag, med angst og depresjon og med diagnoser som fører til et mørke vi andre ikke makter å ta inn over oss. De venter på hjelp. En hjelp som til slutt blir så langt unna at livet blir uutholdelig. Det er umenneskelig og barbarisk. Og midt oppi det her så står det fagfolk som er både helt eller bare delvis kompetent, men som ikke klarer å nå fram med det de kan, fordi at ressursene er for få. De er alene, og pasientene er så mange. Og i verste fall, i dette utmattende systemet med ledere som teller kronestykker, i stedet for å stå på for å skaffe midler, i stedet for å stå på for å skaffe kompetanse, så setter de og teller kronestykker. Og det ender med, jeg skal lese slutten på dette leserinnlegget, det ender med at vi til slutt mister de fagfolkene som skal hjelpe de mest ressurssvake av oss. Akkurat det utsagnet må jeg få lov å kommentere og si at det er ikke enig i. For det at svært mange av psykisk syke mennesker er svært ressurssterke, men deres ressurser er blitt utarmet av
mangel på hjelp. Hjelp som har vært ustabil. Sånn at deres ressurser er blitt gjemt og trakket ned i driten. Og så kan man jo spekulere i om dette er en fordel for psykiatrien. For da kan de jo bare ture på som de har gjort. De utmattes, blir desillusjonert og søker seg bort, altså fagfolkene, og ut av det offentlige systemet. Det oppstår en fastlåsthet og en frustrasjon som ikke bare rammer pasientene, men også de ansatte. Og da må jeg jo bare si at det er jo ikke bare fagfolkene som blir utmattet og desillusjonert, og som søker seg bort. Det er jo de, det er jo pasientene også. Og en psykisk syk pasient som søker seg bort, det er ensbetydende med å ikke ønske å leve. Jo, da skjer det at våre nærmeste må gå i månedsvis og vente på å få den hjelpen de så sårt trenger. Konsekvensene kan bli alvorlige. Så alvorlige at man ikke tør å tenke på det. Dette rammer ikke bare de som er syke. Det rammer også familie, venner og alle oss som er glad i dem. Og da er min bønn igjen. Vi må stå på barrikadene for de som strever. For de som ikke har en stemme. For de som har mistet stemmen sin for det at de har ropt så mye og så lenge. For de som er blitt desillusjonert, men som fortsatt har ressursene gjemt i seg et eller annet sted. Og veien inn til de ressursene blir lengre og lengre for hvert sekund som går i psykiatriens varetekt. I Harstad for øyeblikket så står eldreomsorgen i fokus. Og jeg er så glad for at det er noen som har en stemme for de psykisk syke også. Det er bare trist at de er så redd for sine pårørende som er innlagt i psykiatrien, at de ikke tør å stå fram med navn. Det sier noe om hvilken makt de har, de som teller penger. Og prioriterer å telle penger, i stedet for å stå på natt og dag for å få mer ressurser. Og jeg mener at får man ikke penger, så skal man kjøre butikken med overforbruk. Vi har penger nok i dette landet til å ta vare på de psykisk syke. Sånn er det.